rundkjøring i rundkjøringen. Ta så fjerde avkjøring til Lemmelvegg. Fjerde avkjøring? Hva skal vi inn til? Nå snakker vi om den. Ja, nå skal vi på første avkjøringen i rundkjøringen. Ta på avkjøring der, på høyre hånd til en sju. Ja. Hva er det? Første avkjøringen. Hvor er det den? Se en pyramid. Kjør 13 kilometer på en skjul. Det er med brett vei nå, så. Ja, helst det. Det er detaljer lys, tror jeg, der er en plass.